Han har tidligere sagt at løftene om kunstig intelligens har gått over alle støvleskaft. Ofte fremstilles algoritmene som nærmest bevisste mennesker, men det er langt fra virkeligheten. Ordene tilhører deg, Morten Gudvin. Kan du fortelle meg sannheten om kunstig intelligens? Ja, sannheten er at kunstig intelligens er enormt hypet opp, så de snakker om robotene som er nesten som Terminator-roboter, bevisste roboter som kommer til å fjerne alle jobber og fjerne alle legers jobber og fjerne alle journalistjobber og så videre, er overdrevet. Kunstig intelligens er verktøy, dataprogrammer, enormt kraftige dataprogrammer, men ikke noe annet enn dataprogrammer. De fleste dataprogrammer er bygd opp sånn at noen programmerere, noen datautviklere, har bestemt i detalj absolutt alt i programmet, mens kunstig intelligensprogrammer fungerer på en helt annen måte. Der er det sånn at du dytter inn data, gjerne mye data, så trekker den kunstig intelligensen ut mønstrene fra data. Og da kan du for eksempel bruke det til å gjøre medisinsk diagnostikk basert på røntgenbilder. For eksempel et sted hvor kunstig intelligens gjør det virkelig, virkelig godt. Jo mer vi lærer dem, jo smartere blir de. Og det er derfor for eksempel Facebook eller Google gjør det så godt innen kunstig intelligens, fordi de har tre ting. De har dataprogrammene, som stort sett er kjent, datamengden, som er helt enorm i Facebook for eksempel, og datakraften, som er helt uten sidesyke i disse store amerikanske firmaene. Og det er veldig viktig da, at ikke kunstig intelligens er forbeholdt disse store firmaene, men at allmennheten også får tilgang til kunstig intelligens. Allikevel så kan jeg ikke dy meg da, fordi kunstig intelligens har jo fått litt grann pepper i det siste. Blant annet har chatbotten Kommunekari fått kritikk fordi hun ikke vet avstanden mellom Oslo og Gran kommune. Hva tenker du, kan vi stole på roboter som ikke gjør jobben sin? Kunstig intelligensroboter er trent opp med data, og de blir ikke noe bedre enn de dataene vi dytter inn. Den klarer ikke magisk forstå noe utenfor de dataene, for eksempel. Og hvis jeg snakker med Siri, som er en sånn type chatbot, så kan jeg holde veldig enkle samtaler med Siri, men med kona hjemme så kan jeg holde de vanskelige, kompliserte samtalene. Ikke sant? Det er veldig forskjell på Siri og kona. Og de fleste chatboter, kommunechatboten og så videre, er trent opp med litt kunstig intelligens, men med veldig mye regler. Og det betyr at noen har bestemt hva de skal svare på. Og det å måle den mot en helt umulig målestokk, som man ofte gjør å si at man forventer en perfekt algoritme. Hvorfor forventer man en perfekt algoritme når man ikke forventer perfekte mennesker, for eksempel? Men det er et hjelpemiddel. Det er absolutt et hjelpemiddel, et verktøy, og ikke noe annet enn et verktøy, men et veldig, veldig kraftig verktøy. Men når vi nå er inne på chatbots da, tror du at vi kommer til et punkt hvor roboter erstatter emosjonelle relasjoner som for eksempel en søster, venninne eller kjæreste? Jeg tror ikke den kommer til å erstatte søster, venninne, kjæreste og så videre, men den kanskje kan erstatte noen av de behovene vi har. Så det er jo mange mennesker som sliter med ensomhet for eksempel, og da kan en samtalerobot, en chatbot, hjelpe godt på vei. Og det er et kjent eksempel fra USA, noen veteraner som kom hjem fra krig, som viser seg å åpne seg mye mer mot en psykolog som de vet er en robot, versus en de tror er et ekte menneske. Så bare det å snakke med en robot gjør at man åpner seg mye mer. Men det betyr ikke at det er en erstatning for oss mennesker. Men du er jo mer teknologipositiv enn de fleste. Allikevel, hvor ser du ikke et forbedringspotensial innen kunstig intelligens? Kunstig intelligens er forbeholdt data, gjerne mye data, og de tilfellene hvor vi ikke har data, hvilket som helst scenario det er, hvor vi ikke har data, klarer ikke den kunstig intelligensen i dag. Med dagens teknologi så opplever vi faktisk det fremtidsfilmene handlet om på 90-tallet. Hva tenker du er en fjern fremtidsvisjon vi kanskje vil se mer av i tiden som venter oss? Ja, det spørs jo litt hvor fjernt du tenker, men hvis man tenker sånn 5-10 år, så er jeg helt sikker på at det å holde samtaler kommer til å bli veldig annerledes med disse robotene. Kanskje kommer til å nå det som heter, bestå det som heter Turing-testen, som er kjent for en måte å holde samtaler med roboter på, som er like godt som å holde mellom oss mennesker i løpet av de neste 10 årene.